Fyller din Outlook seg opp med slettede e-poster, avtaler og annet som gjør Outlook treg? Følg med på dette tipset og se hvordan du kan slå på automatisk tømming av slettede filer i Outlook. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips så skal du få se på hvordan du kan få Outlook til automatisk tømme slettede elementer for deg. Data fra slettede elementer kan fort fylle seg opp, ta plass og ressurser fra Outlook, fordi du glemmer å tømme den med jevne mellomrom. Følg med så skal du få se på hvordan du kan få Outlook til automatisk gjøre ryddejobben for deg hver gang du avslutter programmet. Du kan starte med å åpne Outlooken din, og her på filmenyen, under alternativer, er det vi finner det vi ute etter. Her går du ned på avansert, og her ser du første valget, tøm slettede elementer-mappen når du avslutter Outlook. Og nå er det bare å huke ut denne her og velge OK. Og når jeg nå skal gå ut og stenge Outlooken, blir jeg spurt om å tømme slettede elementer når jeg prøver å gå ut av programmet. Det var alt vi hadde for denne gang. Hvis du likte tipset og vil se flere videoer, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.